Ok, hvem har vi her da? Ben kan forvandle seg til utrolige romvesener. Det er heltetid! Hvilket romvesen vil han forvandle seg til? Han er stor og rød, med fire øyne i hodet. Dobbelt så mange armer! Når Ben blir til fire arm. Vepnet til tennene. Dette er helt med godt grep og mange ulike superkrefter. Hvis et par ekstra hender og utrolig styrke er det du trenger, er han helten for deg. På tide å kaste ting! Han kan hoppe flere ganger sin egen høyde. Men å være så høy gjør ham ustabil. Når fire armer ikke er nok, er det tid for omni-forbedring. For å få de sterkeste fire armene du noen gang har sett, med to ekstra hender. Vil du se mer av fire arm, kan du spille på nettet, finne dem i App Store og se Ben 10. Da var det meg! Bare på Cartoon Network. Klikk på abonner, så går du ikke glipp av en eneste Cartoon Network-video.